folk kan tenke at når man kommer hit, så er det gjort på en måte. Men det er jo egentlig nå det begynner, da. Lær deg navnet først som sist. Baheba Sakur er i ferd med å slå gjennom i fotballgiganten Juventus. Dette er Juventus treningsanlegg, da. Her er jeg nesten fra 8 til 6 hver dag. Jeg er med skolearbeid og trening, da. Og litt hviling iblant, mellom øktene. I Norge så blir man liksom satt på. Bare om man er god nok, så holder det. Men her må man faktisk vise seg frem og krige seg gjennom. Det er tøft, men om man vil, så kan man klare det. I oppgang det normale, i begynnelsen sleit jeg skikkelig. Men nå kan jeg bestille mat og prate litt. Hva heter veldig god is på italiensk? Molto bene. Midtbanespilleren som i januar ble hentet fra norsk andredivisjon til ungdomslag til Juventus har imponert så mye at han i sommer fikk være med på treningsleir med A-laget. Ja, jeg overlevde så vidt. Det var utrolig tøft, altså. Mye tøffere enn jeg trodde. Jeg lever jo guttedrømmen på en måte, så jeg skal ikke være fornøyd akkurat nå. Da. Jeg må bare jobbe på videre, så får vi se hva som skjer. Grazie. Er det gøy å bli kjent den da? Nei, det går greit. Jeg forventet det hvertfall ikke.